Velkommen til julehjørnet med oss i Ford Rekord. Nå er det nyttårsaften, og vi har gledet oss lenge til å presentere den siste gjesten i denne her lille triologien vår fra Haugesund, og basen vår på Stålhuset. Med oss i dag så har vi Kristian Valen. Hei, hei. Hei, hvordan går det? Jo, det går bra. Kjekt å se deg. Ja, jeg liker med det. Ja, ja, ja. Vi har jo spilt denne her nye singelen vår, Sankt Gjøran, for deg i garderoben før du kom opp her. For ja. Vi har liksom litt lyst for litt feedback. Du er jo en erfaren artistmann og kan en ting og to om både musikk og teater. Ja, nå er vel kanskje jeg den rette å spørre når det gjelder musikk, men du lurer på hva jeg synes om den du spilte. Hva synes du om låten vår, da? Du mener ærligt eller sånn siden med på det vi er? Ja, altså, vi er jo stolte av han. Tenkte kanskje du kunne komme med litt feedback over da, altså. Ja, jo, jeg hører jo der er lagt mye tid ned i det. Vi har det, med å jobbe hardt for dem, altså. Ja, det tviler jeg ikke på. Mm-hmm. Og jeg må si jeg ble positivt overrasket av at jeg hører lyden er klare. Ja. Mm-hmm. Du hører jo trommene, og ja, du hører trommene. Det høres ut som dere har det sikkert kjekt når dere har gjort det. Ja. Og det er jo viktig. Det er viktig, men som musikkelsker, så som andre folk skal høre på, tenker du? Ja, jeg tenkte det, at vi kanskje til og med seerne og her vil gjerne høre låtene, jeg vet ikke. Hva? Ja, selvfølgelig. Det er jo Det er jo mange som selger mye nå. Det er en sang jeg har skrevet nå. Dette, så jeg har jo slagt denne sangen, teksten og melodien og alt. Ja, nå fikk jeg ikke med meg så veldig mye av teksten, men det er jo kanskje ikke så viktig i dag blant ungdommen og de. Jeg vet ikke om det er ungdommen eller om det er eldre senter og sånn dere tenker å selge det. Men jeg synes det var det var tydelig, i hvert fall det jeg hørte. Nei, men altså, vi har noe spennende til dere ut forbi med, så hvis dere seere har lyst til å bli med ut, og kanskje bandene har lyst til å være med ut og se, så la meg han her i gamle nissen sitte i sofaen, og så sier vi godt nyttår, og bli med ut da. Ja, neida, så ikke så farlig med meg. Fikk jeg betalt for dette, eller? 3, 2, 1, kjøp! Vind du vill ha steg. Ett glas skott.
Da vil vi si tusen takk for at dere har følt med på Ford Record sitt julehjørne. Vi sier godt nyttår, og vi skal snakke litt om hva vi skal gjøre i 2024. Ja, for vi skal spille konserter. Ja, vi skal spille et par konserter i hvert fall. Mm-hmm. Den største i... I Stavanger, på Piskefiren. Piskefiren, eller bare Pisken, som vi kaller den for nå. Hva tid er det? Det er 25. mai. 25. mai. Så hvis de som ikke har fått billetter til det, de må bare se og skaffe seg billetter til det. To lave tomler til den. To lave tomler til den. Og så skal vi til Salt. Vi skal til Salt i Oslo den 10. mai. Så alle i Oslo må komme på den konserten. Og så dukker du opp nå. Ja, så dukker du opp nå. Vi skal, og så skal vi til Bømmelulu og spille sammen med Sigvald Klunge. Og festivaler. Festivaler skal komme, og ja da. Og så må alle høre på Sankt Gjøran. Ja. Spiller han i bilen. To små tomler opp for det. Ja. Godt nyttår. Godt nyttår. Pass dere for rakettene.